Gode president, det er allerede blitt påpekt her at jeg kan telle stemmer. Så selv om ikke brøken alltid er like patent, så er det ganske enkelt. Og derfor er det veldig lett også å gjenta det jeg har sagt fra en av de aller første ukene. Og det er at forslaget som står i Høyre og FRP's programmer om å ha karakterer i barneskolen, det er lagt i en skuff, og det kommer ikke til å bli fremmet. Punktum. Dette er da heller ingen karakterdebatt som sådan. Det kunne vært fristende å ha en debatt om karakterer. Man kunne spurt seg om det var mer eller mindre instrumentelt å ha det når man startet fra ungdomsskolen eller ikke, og hva som er den store forskjellen, men det er altså ikke det det er. Dette er en diskusjon om forsøksordningen vi har i norsk skole. En ordning som har vært der lenge, som har hatt bred politisk støtte, og hvordan den skal innrettes. Jeg har bare lyst til å gjøre oppmerksom på at det er altså ikke kommet inn, meg bekjent, noen søknader om forsøk med karakterer eller om å ikke ha karakterer i skolen. Så det er utgangspunktet mitt, i hvert fall da vi sjekket dette for noen uker siden. Jeg har også lyst til å gjøre oppmerksom på at dette er ikke en sentralisert ordning. Altså, det er ikke sånn at forsøksordningen fungerer sånn at Stortinget eller departementet eller direktoratet bestemmer seg for at man skal ha et forsøk og så implementerer det. Dette er altså en ordning som er laget nettopp for å sikre at kommuner kan søke om forsøk. Og jeg holdt på å si, definisjonen på et forsøk er jo da at det er noe som ikke er mulig å gjøre innenfor gjeldende regelverk. Altså det tøyer på reglene på en eller annen måte. Og det kan jo være mange forskjellige typer forsøk man kan ønske. Da Kristin Clemet var kunnskapsminister, så ble det avholdt store forsøk med mappevurdering. Det var ikke fordi det sto i Høyres program eller regjeringserklæringen at man var for mappevurdering. Nei, det var fordi at forsøksordningen var viktig, og man ville også tillate forsøk som man i utgangspunktet var imot. Det kan hende at noen har lyst til å søke om forsøk om å ha for eksempel i bokmålskommuner, bruke nynorsk tidligere i opplæringen. Det er ikke noe regjeringen kommer til å foreslå at man skal gjøre absolutt alle steder, men det er en god anledning for å søke om forsøk dersom noen vil. Og så kan man bare tenke seg alle de mulighetene denne ordningen kan brukes til. Og så har jeg to utgangspunkt. For det første så er det heller ikke sånn at disse forsøkene kommer bare fordi en ordfører vil. Det er regler for hvordan man skal søke og hva slags prosess man må ha for å kunne søke om et forsøk. Det betyr for eksempel at elever, eller i hvert fall lærere og skolen, skal konsulteres. Foreldrene skal konsulteres og informeres. Altså man har en plikt også til å forhøre seg med andre aktører i kommunen. Det holder ikke bare å fatte et vedtak. Det andre utgangspunktet er at jeg har ikke lyst til å drive saksbehandling på forsøk gjennom mediene. Og det betyr jo egentlig, for det første så betyr det da at det er ingen garanti for at de som søker får ja. Det forutsetter, som Venstres representant veldig riktig sa, at det er et reelt forsøk, det mener jeg er viktig. At det er et forsøk som da er tidsavgrenset, at man har god forskning, og at eventuelt resultatene kan brukes til noe. Men det andre er også at det betyr at man kveler ikke forsøksordningen før forsøkene har vokst frem. Og det er etter min mening, president, det store problemet med det forslaget her. For dette vil jo innebære at man beholder en forsøksordning, men man politiserer den. Altså man åpner for at hver enkelt regjering gjennom lovverk, eller hver enkelt stortingsflertall gjennom lovverk, skal kunne velge bort noen forsøk som man ikke liker. Og det betyr jo at hvis det hadde kommet forsøk nå med noen som kanskje ville ha en gradvis innfasing av karakterer i på de trinnene der man har karakterer i dag, så skulle da en blå regjering si nei og forsøke å gjøre det til lov at den type forsøk ikke var tillatt, mens da et rødt stortingsflertall eller rødgrønt stortingsflertall ville da forsøke å si nei til alle de tingene de var mot. Og da ødelegger man jo nettopp det som er fundamentet for forsøksordningen, nemlig at det er en sikkerhetsventil der for lokale forsøk som ikke er initiert sentralt. Så er det selvfølgelig sånn at forsøkene må gi mer informasjon, og det må også være en tanke om at dette skal på en eller annen måte være til gode for elevene. Men der er det jo sånn at gode mennesker kan være uenige.
Det en formulering fra mindretallet om at man skal bare ha forsøk der det foreligger et bredt og entydig forskningsgrunnlag som peker i en retning. I de tilfellene, president, så vil jeg anbefale at hvis det så åpenbart at man riktig, så burde man gjennomføre det og ikke ha lokalt initierte forsøk. Takk. Da åpnes det for replikkordskifte, og første replikant representanten Trond Giske. Giske, vær så god. President, kunnskapsministeren sier at man ikke bør gå imot forsøk som man selv imot. Det var derfor Høyre, som det står på Høyres hjemmeside i 2007, gikk mot forsøk med karakterfri skole. Selvsagt bunner dette ned i forskjellig syn på skolepolitikk. I medisinen sånn, så er det ansett som uetisk å gjennomføre forsøk som man vet ikke har virkning. I skolen så mener altså stortingsflertallet at det feil for elevene å ha karakterer, men det rett å utsette elevene med forsøk for karakterer i barneskolen. Og mitt spørsmål til statsråden blir derfor politisk, ikke om forsøksparagrafen, men om innholdet. Hva er det som gjør at partiet Høyre, på tvers av forskning, på tvers av lærernes oppfatninger, mener at karakterer er en god ting i barneskolen, selv om stortingsflertallet foreløpig stopper det prosjektet? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg forholder meg til at jeg her som statsråd og snakker på vegne av regjeringens politikk, og regjeringens politikk nå veldig klar og tydelig. Det står ikke noe om at vi skal ha karakterer i 5. klasse, eller 6. klasse, eller 7. klasse i regjeringserklæringen. Jeg har sagt klart og tydelig at det kommer vi heller ikke til å innføre, og så får vi ta de partipolitiske debattene om Høyres program eller andre programmer, får vi ta andre steder. Det regjeringens politikk, og det også utgangspunktet, og dette jo et spørsmål om forsøksordningen. Og det spesielle der, president, det jo at Arbeiderpartiet nå plutselig går på en ordning som begrenser en forsøksordning som det har vært bredt politisk flertall for, og som risikerer å politisere en ordning som det tidligere har vært en sikkerhetsventil for å kunne innhente kunnskap lokalt, der det har vært lokalt initierte forsøk. Representanten Giske til replikk 2. President, jeg synes det helt utrolig. Jeg tror jeg aldri har hørt i Stortingssalen at den partipolitiske debatten får vi ta et annet sted. Jeg gjentar mitt spørsmål til kunnskapsministeren, valgt på et program fra Høyre, som erkjenner at over 50% mot karakterer av barneskolen stopper det prosjektet, selv om det er 165 stortingsrepresentanter. Hvorfor er partiet Høyre for karakterer i barneskolen? Hvis ikke den politiske debatten kan tas i Stortingssalen, da tror jeg dette forum blir et veldig uinteressant sted. Og er det fordi at man ikke klarer å begrunne det politiske standpunktet i vitenskap, i lærernes erfaringer, i kunnskapen om skolen, i det som vi vet motiverer elevene til læring, at man nå unngår å diskutere det som er kjernesaken, nemlig en dyp uenighet om man skal karaktere barneskolen? Det er derfor det også er uenighet om at dette er et positivt forsøk. For Arbeiderpartiets mening er at vi ikke skal gjennomføre forsøk i skolen som vi tror virker skadelig for elevenes læring. Hvorfor er Høyre for karakterer i barneskolen? Nå kan presidenten opplyse om at det kan være vanskelig å telle, men det 169 representanter i Stortinget. Men statsråd Isaksen til svar. President, sånne små matteglipper må vi tilgi, synes jeg. President, altså mitt utgangspunkt er veldig enkelt, og det hva som regjeringens politikk. Og regjeringens politikk soleklar. Det at det ikke står i regjeringserklæringen, og jeg har også sagt veldig klart og tydelig at det blir ikke innført. Og så det en diskusjon, var en diskusjon i Høyre om overgangene mellom barnetrinn og ungdomsskolen. I partiet så var det forskjellige meninger om det. Det var et flertall på landsmøtet som mente det som nå står i Høyres program. Men regjeringens politikk, den altså at det ikke kommer til å bli innført karakterer på barnetrinnet. Og denne saken handler også om noe helt annet. For den handler om en gradvis politisering av en forsøksordning som har vært en sikkerhetsventil, som det har vært bred politisk enighet om. Meg bekjent har det aldri tidligere kommet heller forslag i Stortinget om at man skal begrense forsøksordningen på denne måten. Og jeg synes det oppsiktsvekkende at et så stort mindretall for det. Takk. Da neste replikant representanten Iselin Nybø. Nybø. President, i fjor så var det en del diskusjon rundt det med forsøk på snøskutere.
Og mange her i Stortinget opplever jo at regjeringen er alt for slepphent med å gi tillatelse til forsøksordninger, og det er en av de tingene som bekymrer oss også i forhold til forsøk med karakterer. Statsråden sier jo nå at han ikke har mottatt noen søknader om forsøk med karakterer i barneskolen, men vi har jo alle registrert at det er mange, spesielt høyrestyrte kommuner, som har tatt ordet for en sånn forsøksordning. Så mitt spørsmål til statsråden er om han kan si noe om hva han ser for seg i forhold til omfanget av sånne søknader. Altså, hvor mye vil han tillate av forsøk på dette området? Og ikke minst om han kan si noe om hvordan han ønsker å kvalitetssikre de forsøkene som han gir tillatelse til. Altså, hvordan skal vi sikre at det er reelle forsøk det blir gitt tillatelse til? Takk. Statsråd Røe Isaksen. President, takk for spørsmålet. Det er fristende å begynne å diskutere snøskuter, ikke forsøksordningen, men igjen, i likhet med under forrige spørsmål, så skal jeg holde meg til det som er saken. Jeg har vært opptatt av at man ikke skal drive saksbehandling av forsøkssøknader gjennom mediene, og det er derfor jeg har sagt i utgangspunktet at jeg sier ikke nei i utgangspunktet til noen søknader innenfor da det som er regelverket og regelverkets rammer. Men så er det samtidig viktig at hvis forsøksordningen skal ha livets rett, så må det jo være fordi det er en ordning som er begrenset, det må være en ordning som er tidsavgrenset, og det må være et godt og solid forskningsopplegg som gjør at man kan lære noe av det som er forsøk lokalt på en skole. Den formuleringen så jeg også Venstre brukte i sitt innlegg, og det er jeg veldig enig i. Og så vil jo det naturligvis bety at det er en viss begrensning på hvor mange forsøk det er et poeng å ha i gang. Og igjen så gjenta jeg... Ja, beklager. Da går vi videre til neste replikant, og det er representanten Torgeir Fylkesnes. Fylkesnes, vær så god. President, jeg må innrømme at jeg blir veldig forvirret over begrunnelsen som statsråden her gir. Det virker som at statsråden anerkjenner at det er massiv motstand mot karakterer i barneskolen, anerkjenner at det er massiv forskning som tyder på at dette her er ikke særlig interessant, men likevel så tviholder statsråden på et sånt prinsipp om at man ikke skal gå imot den type søknader. Og det er jo derfor forslaget er så viktig å fremme. For det er nok flere her, og jeg vil anta også at det griper seg langt inn i også sentrum av norsk politikk, en usikkerhet med hva kommer en kunnskapsminister som er valgt på et program fra FRP og Høyre til å gjøre når alle disse er over 50 søknader for ordføreren kommer på hans bord. Og da blir spørsmålet igjen, mener kunnskapsministeren at det per i dag er et faglig grunnlag for å innføre karakterer i barneskolen? Statsråd Røe Isaksen. President, vi kommer ikke til å fremme noen forslag om å innføre karakterer i barneskolen, og for å si det på den måten, hvis jeg hadde ment at det var den aller viktigste skolesaken å gjennomføre, så hadde nok det blitt stått på tydeligere enn det jeg gjør nå, for å si det på den måten. Og så er det spørsmålet, er det noe interessant å forske seg frem til her? For det første så finnes det lite forskning om karakterer i barneskolen fra Norge. Det er et viktig poeng. For det andre så vet vi at det er da påpekt, blant annet fra OECD, at overgangen mellom barnetrinn og ungdomsskolen, altså fra ikke-karakterer, men selvfølgelig systematiske tilbakemeldinger, men ikke-karakterer til karakterer, er vanskelig. Det kan være interessant å se på. Vi vet også at det har vært forsøk, ja, vi har for eksempel en studie fra Sverige på 70-tallet, hvor man da hadde kommuner som selv bestemte om de skulle ha karakterer eller ikke, som viste at barn av arbeiderklassebakgrunn var de som kom dårligst ut i et system man ikke hadde karakterer. Alt det kan jo tilsi at det er interessante ting å hente, også gjennom lokale forsøk, men jeg vil som sagt hverken si ja eller nei til forsøk før de havner på mitt bord. Representanten Fylkesnes til replikk 2. Ja, det er interessant, president, at ministeren går tilbake til 70-tallet for å hente forskning på dette. Det viser jo at man har virkelig letet i forskningslitteraturen for å finne noe som kan tale i retning av det ideologiske prosjektet som står i Høyre og FRP sine programmer. Jeg ønsker å reformulere spørsmålet, siden det virker som at det er veldig vanskelig å få et klart svar i denne saken her. Ser ministeren det at det er et faglig grunnlag for å starte forsøk med karakterer i barneskolen,
Og hvis så, hvilke kommuner, hvilke barn er det ministeren har tenkt å begynne med? President, begge premissene I spørsmålet fra SVs representant jo gale. Altså, det ikke statsråden som skal sette I gang forsøk, det ikke departementet som skal initiere forsøk. Det heller ikke sånn at vi kommer til å lage, ta initiativ til eller gjøre noe sånt på noe som helst område innenfor forsøksparagrafen. Det kommunenes mulighet til å sette I gang lokale forsøk, selv om de da ikke følger til punkt og prikke det som nasjonale rammer og nasjonal lov. Og så mener jeg at det de som ønsker å endre dagens lovverk som har bevisbyrden. Dette et lovverk som da har hatt bredt politisk flertall. Det har vært der lenge. Det har vært bred enighet I denne sal, blant alle partier, om at man skal ha en anledning til å drive forsøk. Da det de som ønsker å endre dagens regelverk som har bevisbyrden, ikke vi som ønsker å opprettholde regelverket sånn som det I dag. Vi har da, ja. Ja, takk.